Fullt lys og stummende mørke. Skrevet av Rigmor Galtung. Lest av forfatteren. Utgitt av Cappelen Damm. 2. mars 1997. Mer! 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 Hva skjer? Vi står bak scenen, Rune, Kåre og jeg. Ute i salen koker det. 200 mennesker i taktfast trampeklapp, plystring og altså roping på mer. Premieren er over. Nervene har roet seg. Nå er det bare adrenalin og overgivelse til følelsen av total lykke. Bak oss har vi måneder med hard jobbing, med noen krangler og diskusjoner, men først og fremst med glede og lek. Jeg kan høre hurraropene fra instruktøren Ivar der ute. Han er fornøyd, han også. Strålende fornøyd. Nydelig Ivar. Inspirator, venn og drivende dyktig regissør. Han skal ha sin del av æren. Uten ham ville ikke denne forestillingen blitt den samme. Ute i salen sitter det venner og familie, og far til barnet som vokser inni meg. Lars har vært strålende de siste ukene etter at vi fikk vite at jeg gravid. Kjærlig, forståelsesfull og full av omsorg for mine humørsvingninger. Ære være ham, tenker jeg, der jeg står svett og opprømt bak det svarte sceneteppet. Lurer på om den lille kommer til å bli glad i teater og musikk med en slik start på tilværelsen? 2 uker før premieren hadde jeg tatt testen som skulle gi svar på om det var noen der inne. Om jeg var gravid igjen. Bare 5 måneder tidligere hadde jeg spontanabortert i 3. måned. Det hadde vært grusomt, og jeg hadde forbannet livets urettferdighet. Men nå var alt det glemt. Da graviditetstesten viste 2 blå streker igjen, ble jeg overlykkelig. Og selv om det bare var 3 uker igjen til premieren, ja ja, litt dårlig timing kanskje, men hva gjorde vel det? Lars og jeg ønsket oss veldig et barn, og denne gangen kom det til å gå bra. Det var jeg helt sikker på. Alle prøvene fram mot forestillingen foregikk hjemme hos Kåre i det lille huset hans på Rodeløkka. Der var det både piano og en stor kjellerstue. Kåre var mannen som oppdaget meg. Han hadde sett meg gjøre standup og imitasjoner på scenen, og ville ha meg med i en forestilling som bare skulle bestå av imitasjoner. Konseptet gikk ut på at Gud skulle ha prøvedommedag, og mange kjente norske personligheter kom på audition til Englekoret og andre roller i himmelen. En hysterisk morsom idé. Rune Andersen og jeg var begge faste stemmer i Dan Børge Akerø-programmet Fredagen. Jeg foreslo at vi skulle ta med Rune i forestillingen, og Kåre var enig. Vi løper inn igjen på scenen. Folk har reist seg fra stolene. Mange ler fremdeles etter finalen, der Gro i min skikkelse har overtatt tronen til Gud, spilt av Kåre. Dette har jeg ventet på lenge. Endelig! Dette er den største suksessen jeg har hatt i jobbsammenheng. Herregud, jeg er gravid, og karrieren skal endelig ta av! Vi får blomster, og jeg kan se omrisset av glade ansikter der ute i mørket. Der ser jeg Lars. Han vinker og sender meg et slengkyss med tommelen i været. Kan man bli lykkeligere? Alle årene med tvil og usikkerhet er som visket vekk. Alle tankene om at jeg ikke er bra nok, de er borte. Jeg føler meg lett i hodet. Nei, ikke bare i hodet, jeg er florlett i hele kroppen. Det er som om hver eneste celle i meg suger til seg den positive energien som ligger i rommet, og jeg kjenner jeg blir varm fra tærne og helt opp i hodet. Jeg tenker ikke på fortiden, og ikke på hva som skal skje framover. Det er nå som teller. Jeg vil bare nyte øyeblikket. La det for alltid bli et bilde på og en påminnelse om at drømmer kan bli virkelige. At jeg har talent, at jeg elsker å stå på scenen. Jeg er ikke redd for noe, jeg eier ikke bekymringer. Som en hunnløve står jeg stolt og sterk oppe i rampelyset. Ingenting kan stoppe meg nå. Jeg føler meg som en stjerne, ikke bare på scenen, men i selve livet. Jeg har en flott mann, snart skal jeg bli mor, og endelig har talentet mitt kommet til sin rett. Rune, Kåre og jeg gir hverandre svette klemmer. Vi står hånd i hånd, slipper ikke taket. Dette har vi klart sammen, vi tre. De tre musketerer, forskjellig som natt og dag, men likevel så samstemte der oppe på scenen. Jeg kommer til å glede meg til å gå på jobb hver dag. Dette kan ikke sammenlignes med forestillingene jeg har spilt på skolen jeg har gått på. Ikke med Riksteatret, stand-up-forestillingene eller radiojobbingen i NRK. Dette er det beste!
Dagen etter kommer kritikkene, og det er femmer og sekser overalt, og dobbeltsider i Dagbladet VG. Magefølelsen min hadde ikke tatt feil. Dette ville bli årets humorforestilling i hovedstaden, og mitt liv på den gylne grein skulle endelig begynne.